Ja. Tusen hjertelig. Vær så god. Fem anbefalinger fra unge bønder. Samvirkene er jo med å hjelpe unge bønder og alle bønder til å få varene sine ut i markedet. Det andre er jo at de får stå samlet i kompetanse. Det er jo kjempeviktig inn i en ny tid at en også står samlet og har en samvirkemodell som også gjør at en har en markedsregulator, som gjør at vi også ikke har en overproduksjon i produksjonen av mat. Så samvirkemodellen er viktig for et landbruk i hele landet. Dialog med unge bønder er alltid viktig fordi vi er avhengige av å ha rekruttering av unge bønder inn i et av de viktigste yrkene vi har, nemlig landbruket. Og skal vi klare også den digitale utfordringen, så er jo landbruket kanskje det som ligger lengst fremme i skoene til å gjøre en jobb for både å digitalisere, men også for å ivareta landbruket som sådan, som matproduksjon og beredskap. Men det er jo mer enn det, det er jo også med å utvikle nye løsninger for landet vårt. Derfor så blir unge bønder er kjempeviktige fremover. Dialogen med dere som er unge bønder blir ekstremt viktige for oss, fordi dere skal dra landbruket inn i en ny tid. En vil også få et krav til mye mer grønn omstilling, nettopp fordi at en ser utfordringer med klimautslipp, og de som merker det mest er jo bønderne som har skoene på. Da må vi også finne nye løsninger, som jeg er helt overbevist om at unge bønder har både kompetanse og kunnskap til å være med og bidra til, for å produsere både nok mat, trygg mat, og ikke minst en mat som også er bærekraftige. Det jeg er helt overbevist om at norske unge bønder kan være med på å bidra til, ikke bare bidra til, men faktisk gjøre jobben.